Godt nytt år! På denne første fredagen i 2022 vil jeg begynne med å lese opp de 10 best besøkte filmene i Norge fra året som gikk. Som vanlig er tallene hentet fra Filmwebs topp 100-liste, og vi begynner med 10.-plassen. Og den innehas av Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings. Besøkstallet var på 94.615. 9.-plassen innehas av Boss Baby, familiebedriften, og den hadde besøkstall på 123.488. 8.-plassen innehas av Paw Patrol-filmen, som hadde et besøkstall på 167.411. På 7.-plass, animasjonskomedien Croods – En ny tid. Besøkstall 184.128. 6.-plassen innehas av det fastsvidde dramaet Fast & Furious 9, som hadde et besøkstall på 195.423. 5.-plassen innehas av den norske suksessen Verdens beste menneske, som hadde et besøkstall på 214.043. På 4.-plass, det episke romeventyret Dune. Besøkstall 217.107. På 3.-plass finner vi den norske katastrofefilmen Nordsjøen, som hadde et besøkstall på 221.452. På 2.-plass finner vi nyinnspillingen av 3 nutter til Askepott med Astrid S og Djengis L i hovedrollene. Besøkstall 570.338. Og nå, 1.-plassen som går til James Bond – No Time To Die. Filmen, som er den 25. filmen om Agent 007, er også Daniel Craigs 5. og siste Bond-film. Besøkstall 666.159. Og nå over til ukas filmanmeldelse. Akal Laudat, hva syns du om Don't Look Up? Jo, Anders, det skal jeg fortelle deg nå. For 65 millioner år siden så kom en komet og drepte alle dinosaurene. I dagens film, som er Don't Look Up, så har vi et lignende problem, bare denne gangen så er det mennesker som er den utsatte arten. Og da blir en av de store spørsmålene, hvordan ville vi reagert om vi fikk vite at det kommer en kjempekomet og skal utrydde oss? Filmen starter med at vi har en student som heter Kate, spilt av Jennifer Lawrence, som viser sin lærer Randall, spilt av Leonardo DiCaprio, at en kjempekomet på 10 kilometer er i ferd med å komme mot jorden om rundt 6 måneder. Og da blir det første du må gjøre da, er jo selvfølgelig å advare hele verden for den potensielle faren, så de kan stoppe den i tide. Men det er det da. Det er ikke alle som alltid tar disse truslene så seriøse. Don't Look Up er jo først og fremst en samfunnssatire som fokuserer seg på blant annet hvordan amerikanere og sosiale medier spesielt reagerer i forskjellige tilfeller. Her har vi blant annet Meryl Streep som en president som skal ofte, og jeg føler ganske så meget, skal være en parodi av Donald Trump blant annet, og hvordan det partiet har tatt for seg forskjellige situasjoner. Det som er mest relevant med filmen er jo dens satire. Her er det absolutt ikke noe ambisiøs satire i det hele tatt, men mer hvordan forskjellige mennesker for eksempel bruker sosiale medier på å si at enten om en komet eksisterer, når kommer den til å treffe, og mer hvordan mennesker kan kapitalisere litt på en naturkatastrofe. Når det kommer til skuespillerprestasjoner, så var det Jennifer Lawrence som gjorde den beste jobben. Men man kan også si at Leonardo DiCaprio hadde et like godt og tett forhold gjennom hele filmen, som gjorde at de to spilte såpass godt på hverandre at det var en av de store høydepunktene. Uten det så var jo dette her absolutt en typisk Adam McKay-film, med det at han lagde blant annet The Big Short i 2016, som handlet om boligmarkedet. Så var det i 2019 kom ut filmen Vice, som handlet om Dick Cheney, så han fortsatte videre med å lage disse samfunnssatirene. Han har blitt veldig god på dette her, men samtidig så er det der at filmen kunne gjerne hatt litt flere forskjellige synspunkter, for det føles som at den gikk litt enveis til tider. Men totalt så vil jeg nok si at Don't Look Up var absolutt en morsom film, og jeg koste meg faktisk veldig mye med den, til tross for disse tingene her, så jeg kommer til å gi den en terningkast 5. Så her tilbake til deg, Anders. Takk skal du ha. Og vi fortsetter med ukas forhåndstitt, og den er like komisk som den er rask. For fredag 1. april, på selveste narredagen, er det premiere på Sonic the Hedgehog 2
med Ben Schwartz i hovedrollen. En liten strikk, litt mat, og så vi i gang. Sonic, det fint at du vil gjøre en forskjell. Greit om jeg kjører! Men du uansvarlig. Ta det med ro! Ingen kommer til å bli skadet! Later du som om du Batman? Blue Justice, sukt og varmerker. Du jo bare et barn. Tro meg, det kommer et øyeblikk der vi trenger evnene dine. Men du velger ikke det øyeblikket. Øyeblikket velger deg. Hvor fikk jeg gåsehud? Jeg vet ikke, har du tatt det fra Oprah? Pappa har fått seg ny bært. I mitt fravær har jeg funnet kilden til den høyeste kraft. Høres mektig ut. Har stått på lista i alle år. Fra Paramount Pictures. Håper jeg ikke er for sent. Unnskyld meg, hvem du? Navnet Tails. Ok, dette det vi skal gjøre. Første trinn, lett erting. Andre trinn, hakke peiling. Ikke bra det. I 2022. I dag kan vi melde om 100% sjans for eventyr. Sonic! Tilbake til avsender. Innse det. Du kommer aldri til å få kraften min. Ser ut som jeg trenger kraften din. Så uhøflig av meg. Sonic, hils på Knuckles. Sonic the Hedgehog 2 kommer på kino. I 2015 ble vi kjent med den hemmelige etterretningstjenesten Kingsman. Og nå er det duket for film nummer 3. Forløperen The Kingsman. På starten av 1900-tallet samlet en rekke av historiens beste skurker for å starte en dødelig krig. Og for å forhindre det forestående blodbadet må en gjeng med nyetablerte agenter trå til. Det er med andre ord klart for tilblivelsen av verdens første uavhengige spionorganisasjon. Og i hovedrollene finner vi Gemma Arterton, Matthew Good, Jimon Hunsam og Ralph Fiennes. Regi, Matthew Vaughn, aldersgrense 15 år. Small things can grow into big problems. We are the first independent intelligence agency. While governments wait for orders, our people take action. Welcome to the club. You're going to need a suit. Very clever. Time to dance. Gentleman shite! I'm gonna love calling you. Well, we shall see. Og med det var årets første filmspesial ved veis ende. Takk for i dag. Og vi ses neste uke.